Ta utgangspunkt I tegningen for å markere ut din murs plassering og bredde. Dersom du ikke har grunnlag fra byggesøknad, holder det som oftest med en enkel skisse med påførte mål. Marker ut murens første kortside ved å måle ca. 30 cm langs husfasaden og 40 cm ut fra huset. Ifølge Pythagoras setning vinkel 90 grader om det eksakt 50 cm mellom punktene. Marker kortsiden med en strek. Gå ut fra kortsiden og husfasaden og ta ut parallellmålet. Marker den yttre langsiden ved å bruke en krittsnor. Ta ut to mål fra yttre langside og marker den indre langsiden. Kontroller at diagonalene mellom de fire hjørnene like lange. Da alle vinkler 90 grader. Murblokker vanligvis 19 cm høye og 59 cm lange. Med 1 cm til fuging gir det blokken et modulmål på 20x60 cm. En murblokk som 19 cm dyp gir en veggtykkelse på 20 cm når veggen pusset. Mål opp og marker murens innermål. Bruk hjørnestolpe for å markere murens lodd og yttermål. Dersom dekket nystøpt, kan du feste stolpene I forskalingen. Sett dem gjerne fast I murens ytterkanter. Dersom forskalingen allerede fjernet fra støpen, slås stolpene ned I bakken. Sjekk at stolpene I lodd med et vater og stabiliser dem med støtter. Marker murens lodd og plassering på kjellerveggen ved hjelp av et langt vater. Med 1 cm tykkelse på den liggende fugen bygger hver murblokk 20 cm. Fest en skrue ved hver 20. cm I profilene. Bruk vater for å markere ut hvert lag på kjellerveggen. Spenn et murersnøre mellom stolpene. Sett en spiker eller skrue I kjellerveggen, slik at du kan spenne murersnøre mellom husets fasade og stolpene.
Murersnøret gir deg en mal å mure etter. Legg ut en murblokk mot kjellerveggen. Blokken har spor på oversiden for armeringsjern. Den liggende fugen kommer til å bygge 1 cm I høyden. Marker derfor hull for armeringsjern. 1 cm opp fra murblokkens spor. Marker hvert lag på samme vis. Bor hull for armeringsjern ved markeringene.